Ja, i tradisjonstola så er vi på McDonald's og spiser litt. Og Stig, har du fått deg en Mac'n'mat? Å, se. Det masse ost inni. Er det ost? Ja, jeg har tatt en triple cheese, jeg. Å, deilig. Men du, jeg hører rykter om at du har fått med deg en danske på tur. Ja, du vet, vi sleit jo litt, Eivind, med dette med fjers og det ja, når vi betalte og sånt. Ja, fjers og en halv fems og alt det greiene der, ja. Ja, fems og snes og jeg alt det. Jeg tror jeg betalte litt for mye da jeg var på Bornholm sist. Det gjorde jeg, og det følte jeg ble feil. Så, ja, sikret oss en danske. What? Ja, hvor har du plukket opp han henne? Jeg skrev en annonse på... Shit, han har Sims-skjorte på seg også. Ja, ja. Dette lover bra, da. Ja, det er helt kongen. Jeg kan fiske også. Det ser vi jo. Ja. Hei, Johnny. Hei, hei. Hyggelig. Dette blir bra, vet du. Ja. Kaffe. Det er godt. Takk for maten. Skål. Skål, ja. Se her. Oi, oi, oi. Hva faen ser klokka? Oi. Kvart over ti. Du, jeg tror vi må stikke, gutter. Vi har litt dårlig tid. Det er ikke tvil. Det er ikke noe å vente på. Det er bare å gønne på. Faen, han går som en bøtte med dritt, da. Jeg får jo ikke... Girer jeg jo ikke ned. Det var godt vi får chippa den, da. Prøv å gi noe... Chippa den? Jeg har sånn waste gate. Se nå, se nå, se nå. Bare... Det går jo sånn fy! Nå, vet du. Nå har vi kommet frem. Se på det været her. Det er 14 varmegrader, og ja, det her er helt rått, Stig. At vi opplever sånt vær nå er helt fantastisk. Det er helt rått. Ok, ja. Skål, skål, folkens. Skål. Skål. Velkommen, Johnny. Takk. Første reis? Ja, det er helt rått. Håper du blir fisk. Ja, jeg håper du får en skikkelig svær en. Ok, skål da. Skål. Skål. Og skjønner du, nå er det de store kvalene her, skjønner du, for han karen der. Det er ikke bra, Stig. Det er nesten flere askebjørner enn det er Jiggy oppi der. Det er flere. Du og Johnny, er du skal fiske med i morgen? Vet du ikke? Ja. Oi, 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 oi. Og så er det... Oh my god. Her er askebjørner litt forskjellig. Der har du litt forskjellig, ja. Så er det litt mindre, og her er det sånn gammel. Du, han har tre fluebokser, Stig. Det er bra. Nå er vi på en av grunnplassene våre. Dette har vi ventet lenge på, og vi har kanonforhold. Jeg tror det er mange som lurer på, det har vært mye snakk om fluevalg, og vi har jo en liten dispute nå denne turen her. Jeg begynner jo, i dag begynner jeg med Jiggy, vet du. Hva? Jiggy. Nei, den er jeg ganske glad i. Jeg vet ikke hva det er. Ja. Jiggy, ja. Neida, som sagt så skal jo jeg fiske med Jiggy en morgen, og du skal fiske med vaskebjørn. Jeg begynner med vaskebjørn i morgen. I morgen allerede? I morgen allerede. Oh, shit. Ja, vi har en gjest også, Stig. Hei, Johnny. Hei, hei. Velkommen. Takk. Er du første reis? Det er første tur til Bornholm, ja. Første gang. Ja. Ja. Og du skal ha på i dag da? Jeg har en Jiggy på. Nei, det her er ikke bra. Jeg vet hvem som kommer til å fisk. Neida. Nei, men bra. Lykke til, gutter. Nå skal vi ta en sværen, så ses vi der ute. Nå er vi i gang, vet du. Åh, gutter er så ivrig at vi er i gang med å kaste allerede. Så har jeg bundet noen vaskebjørn i størrelse 2. Med godt med hackle på, så er den skikkelig god. Jeg skal vente litt, jeg skal sitte og slappe av rigge utstyr og sånn, og så skal jeg begynne å kaste etter hvert når det lyst er. Åh, da er jeg klar, eller? Åh, gutta har gått ut på stein. Og jeg har en stein her ute. Der er en god stein. Og så har jeg et felt på 30-40 meter med masse steiner, og det er mørkt felt, og så er det en sandbanke rett på utsiden hvor det er masse tobis. Det med daletid og vaskebjørn, det kommer herfra. Jeg husker det første året jeg var her og fisket med flua, da var det viktig å la flua dale, altså. Og da tok fisken alltid når flua sank. Det er vakkert. Soloppgang og Bornholm og perfekte forhold. Da har vi fisket en stund, ikke merket noe. Men når sola akkurat kommet opp, da bruker det å være... den magiske timen, som jeg kaller. Så det er egentlig bare å stå og kaste litt, og så fisker vi gjerne frem til sånn 9-10, og så går vi på da frokost, og så finner vi oss en annen plass. Oi! Se gutten kjøre fiska. Det! Bare ha press på den. Se på da.
Det er moro. Ha press på den da. Det er en 3-4-er. Jeg begynner å få den skjelven. Ja, du skal ha den skjelven, Stig. Den skal du ha. Ja, det er tung fisk. Oi, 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 oi. Ah, den er fin. Det er en flott den. Den er flott. Jeg håper du får deg en 3-er nå, altså. Den er større enn 3. Er den større enn 3? Dette er ikke i nærheten av den jeg tok på med. Dette er ikke i nærheten. Jeg ser den. Åh, det er flott fisk. Nei, nei, den står i kjeften. Den er i kjeften. Jeg ser den. Ja! Gud! Det er bra svar, Eivind! Han jeg mistet den på SMS-en, garantert! Den er så svær! Se på den da! Å, fytte grisen! Den er dritsvær! Oh. Yeah, bro! Den er enorm! Den er tre blank! Gimme five! Bra, Stig! Det fortjente du! Det er en hundfisk. Ja, det er en hundfisk. Det er uttrykt hundfisk. Ja, så jeg tror vi tar og slipper den. Den slipper vi. Ja. Da lar vi en gåstig. Ja. Den har masse mer å leve for, den her. Ja. Den er ikke så fin at vi spiser den. Nei. Men det er jo en flott fisk, da. Det er en flott fisk, da. Det får vise den, da. Vi får ta den en siste. Han ligger i hoven litt sånn, da han kommet seg litt. Ai. Der er den. Han er nydelig. Ja, flott, Stig. Ja, la vi gå. Ja. Nå, vet du. Kobberbassen, størrelse 6. På TMC 2457. Åh, der er det store fisker inne i bukta der. Store fisker. Kom igjen. Nå tar vi de. Det var head and tail, altså. Da var det hvor ble det meg, ikke sant? Oh, der var den da! Ja da! På loppet! Oh! Yes! Åh, så deilig! Oh! Nå spreker! Nå kommer den mot meg! Oi! Det er sånn liten rakket. Det er noen kilos fisk, eller? Kom igjen da. De er spreka, ass. Fått tak på kombassen, vet du. Da fikk vi en fisk der, folkens. Da fikk vi en fisk. På loppa. Ja. Og sånn som han tok, da. Nå sprek! Så deilig! Det er bare sånn liten rakett, de er så jævla spreke, vet du! Se på den da! Ikke store fisken, men det er en sånn der... Ja, de er spreke, ass! Det er noen sånne kilos! Herregud og sprek! Det er flott fisk! De er feite, ass! Ja! Oi, se på den, sånn torpedo! Noen grønlender. Det var så spreke. Dæven da, kamera. Kamera. Oi. Det er sånn der kilos fisk. Ja, kanskje mer også. Så godt. Yes, også på loppa. Se på den her, folkens. Dette er sølvtøy. 1,3. Se på raketten da. Kan du svømme? Ja, så er du skikkelig heit i pappen nå, eller? Ja. Fisk nummer 8 i dag. Det som er artig da, at du har jo han karen der, Kristian Skanke.
Vaskebjørns far står her og inspiserer hva du har fått den på. Og pappa har godkjent flua. Og pappa har godkjent flua, ja. Her har du en blank 2 kilos. Ja. Og du har fått en... Fått en 3. Du persa på 3 også. Ja. Og hva er det oppå? Det var jo vaskebjørn. Ja, vaskebjørn. Er det bra, pappa? Yes. Yes, da var det ferdig med morgenøkta. Ja, for en dag. Hæ? Vi har jo hatt vanvittig fiskegutte. Det vil si det. Ja. Jeg hadde egentlig ikke drømt, eller du har drømt om det, Stig. Jeg har drømt om det lenge. Stig har drømt om det etter så mange år med dårlig vær. Ja. Så plutselig noe klaffere. Ja, klaffere. Perfekt på første to for meg i hvert fall. Ja, du også fikk jo en fin en. Ja, jeg fikk veldig fin. Jeg fikk 5 stykk. 5 stykker, ja. Og en på 1,... Jeg var ved 1,2 eller 3. 1, 2, 1, 3, ja. Og Stig da? 8. Største på 3 og 2. Hæ? Ja, du stemmer det. Du fikk jo... Han tok PB faktisk. Ja. Igjen. Du, det var et eller annet jeg hørte noen greier, jeg sto og så hørte jeg, det var et eller annet med Jiggy, et eller annet. Ja, vi er veldig tvil, Stig og jeg, om det, Stig og jeg, ja. Om den flua da. Ja, jævlig bra. Jeg synes jo det er dritkult da. Det er sånn den så efter jeg fang fisk, sånn som du gjorde før. Ja, du har fått på de, ja. Det kan du se, så du må ikke fiske med vaskebjørn. Nei, det går men, med tid. Men likevel så skal du ha... Nå skal jeg veske bjørn for deg. Du skal ha den av meg, ja. Der kan du se. Det er sånn som går igjen, Stig. Ja. Har vi vært borte der før? Ja. Kjenner du deg igjen? Ja, men jeg har bindet mine egne. Du har din egen, ja. Men Johnny, du skal få... Ja. Du skal få noen bærelsenbjørn her. Tusen takk. Nå får du fisk. Takk skal du ha. Enda mer fisk, i hvert fall. Nei, jeg håper det. Ja. Var det Barbara Junior som er i gang? Ja. Jeg tenkte jeg skulle ta bekene. Ja. Og så kunne Barbara Senior ta egg og bønner. Ja, vi må jo ha bønner. Vi trenger såpass. Oi. Hæ? Du har ikke fått. Det er sånn... Det er for å få litt vekk all den menneskelukten. Ja, ja. Det kan være derfor du mistet den. Ja, og ikke jeg har fått noe... Ja. Sånn, ja gutter. Da er Harelab power. Da har vi ladet opp. Nå skjønner du. Det er altså så sykt varmt, altså. Det er helt rått. Se på det været. Nei, gutter, jeg tar et bad til, altså. Ja, tar du et til? Nei, jeg tar et til, altså. Vi får ta det ut, hva er det om, gutter? Ha det! Ha det! Åh, det var tidenes bad. Er det din tur da, Stig? Det er 6 kilos badet, det der. God sommer! Takk for det! Ser deg i morgen! Yey! Åh, til og med dansken skal bade, Stig. Skal dansken bade også? Du må bare gønne på. Ja, dette er bra. Dette er bra. God sommer, Jonny! God sommer! Under med hodet! Jonny, han vaka rett der. Jeg tar den. Tar du den? Ja. Kom igjen. Ja, så var det oppsummering for dagen. Ja. Den har vært grei. Den har vært veldig grei. Høydepunkt. Høydepunktet, Jonny. Fisk og bating. Jeg måtte nesten si det, vi har badet. De har aldri vært med på Bård Olfer. Så det var kult. Og så har vi jo fått litt fisk da. Det har vært en god dag. Ja, det har vi det. Ja. Så nå blir det jo, ja, vi skal fiske i morgen. Det er første dag, gutte. Vi har jo masse der å ta. Så... Vi bare fortsetter i samme spor, vi. Samme spor, ja. God morgen! God morgen! Daust! Skål! Kaffeskål, dette! Kaffeskål! Oi. Ja, er vi klare? Ja. Klokka er sånn 4:10. Nei, vi står jo ikke opp for 7, vi. Ja, stemmer. Så aldri tidlig opp, hvis ikke. Nei. Ja, det er tidlig. 4:10, ja. Vi er litt gira. Etter i går. Så har vi litt trua i dag, for å si det sånn. Ja. Men først er det asfalt. Flytende asfalt. Flytende asfalt. Prøv å våkne. Det går. Det er regn bilsen. Du skjønner det blir bra fiske nå, vet du. Når du ser alle de tangloppene. Sjekk de hopper. Masse tanglopper. Det er litt annen morgen i dag, eller? Åh, ja. Hæ? Veldig annen morgen. Det må vi si. Ja. Er som det er rart. Nå er det jo i dag har det vært... vi har sett noen fisk, da. Ja. Men det har vært stille. Ikke noen ting. Det er litt kald. Det er litt kaldere, ja. Ja. Så da drar vi på hytta, spiser frokost. Nei, slapp litt, og så skal vi på en liten lureplass etterpå. Ja.
Det er et hardt liv på Bornholm. Det er et hardt liv på Bornholm, jeg sier. Ja. Nå skal vi... Det her, skjønner du, det er biff. Ja. Sånn biffburger. Det skal vi ha godt med grillgryte på. Ja. Skal vi det oppå etterpå. Ja. Det legger seg sånn, litt sånn luftig oppå, da. Det blir ikke så tomt. Det er kongen. Du kan ikke, Johnny, du kan ikke drive og fiske med sånne knuter. Hei. Du? Ja. Jeg er gjerne skuespiller. Du får drikke mer øl. Ja, så du kan mye. Skål. Du kan mye, da. Du kan mange ord. Du er flink. Ja, jeg kan mange ord. Skål, Stig. Skål. Vi får sitte her og drikke litt rødvin. Ja, ja. Ja, ja. Vi må nyte livet litt, da. Vi må nyte livet litt, da. Kan ikke bare fighte. Nei, nei, kan ikke bare fighte sånne store ørter. Det er jo stor. Ambaronevin. Åh, 80 kroner flaska. Ja, da var det wrap-up, gutter. Ja. Litt... Ja, du har sett Stig har fått seg godteri. Nei da, litt annen morgen i dag. Det har vært bare litt tregt. Jeg vet det. Litt tregt. Så vi avslutta litt tidligere enn vi bruker å gjøre. Og så tok vi og farta litt rundt og sjekka litt andre plasser. Det har vært noe vi har vært Hammershus, for eksempel. Hammershus, ja. Vi har alltid lyst til å være der oppe. Ja. Fantastisk godt område. Ja. Og så sjekket vi noen flere plasser, sånn at vi har liksom litt oversikt, da. Så nå, i morgen... Da har vi planer i dag, ja. Det blir ikke noe bading i dag. Nei, da har vi ikke noe bading. Så, ja. Da ses vi i morgen, da. Gjør det. Skål med et eller annet, da. Jeg har bare en vannflaske, jeg. Så de kan ta en light. Jeg tar det. Skål, da. Ha det. Nå er klokka 16:30. Skal vi se. Daus to Johnny! Skal vi se. Nå er livet jeg i vind. Daus to... Er det en liten Margot? Margot. Stig, i dag var kaffen søren meg sterk, sjekker jeg. Koffeinshake med en gang. Jeg var så trøtt. Oh. Come on, Johnny. Come on. Skal jeg gi hele kaffe? Ja. Skål. Skal vi ferdig med tannen? Vi tar den i dag. Vi er fortsatt på samme plassen. Fordi her har det vært fisk hver eneste morgen nå. Så planen da er det samme som egentlig i går. Er å fiske dette området her sånn. For fisken den patrullerer frem og tilbake. Så det blir jo egentlig å prøve å stå her og prøve å treffe dem, for det er veldig sånn, det blir som her er fisken. Men den er ikke der borte, eller der borte da, den holder på her sånn. Og det er klart, de første kastene i morgenen er jo alltid magiske. Det er veldig spennende å tusle ut. Fordi her sånn, så går det jo, kan det fort gå stor fisk, da snakker jeg sånn 3-4-5 kilo, ikke sant? Kan gå helt innpå her. Så gjelder jo samme regel her som Nimme. Steinen som jeg står på her der, men jeg går ikke opp på den før jeg har fisket området rundt, sant? Det er viktig altså, for fisken kan være rett plutselig av stein her. Så korte små kast. Jeg vet det er en stor stein rett foran denne steinen, så jeg skal hive litt skrått til høyre her. Bare noen få meter. Nå skal jeg fiske sakte. Ikke fiske fort. Han synker litt ned. Følger med. Ta det med ro. Åh, den er større, Stig! Stig, vet du. Stig, vet du. Hæ? Ja. Ja, nydelig, Stig. Jasså, du. Ja. Blank fisk, dette. Oi, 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 oi. Se på den. Den er blank. Den er blank. Ja. Se opp i her, Eivind. Oi, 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 oi. Se på det blanke dyret. Vaskebjørn, vet du. Er det odde fisk her med vaskebjørn, da? Jeg bytter aldri mer her nå. Kristian står jo der inne, vet du. Og Kristian bare, jeg trodde du hadde byttet til Jiggy, jeg. Det blir ikke noe Jiggy mer på meg. Med soloppgang, Stig. Dette blir bra.
Ja, gratulerer da. Ja, takk. Herlig, takk. Se på den røtten da. Den var flott altså. Ja, det er en 3 kilos det der også, vet du. Skal vi se. Oi, den er 3. Den er 3,1. 3,1. Stig oss. 3,1. Jeg perser med 100 gram. Se den soloppgangen da. Åh, det var en flott fisk. Enda en 3 kilos, skjønner du det? Ganske heftig. Jeg har stikket fått en til. Åh, han var borte. Da var det altså borte. Fy faen, du stig. Det er ganske spesielt å oppleve sånn. Når det står sånn som det her, så står vi 1, 2, 3, 4. Det er 4 mann da, som står og kaster på samme plassen. Så det er én som får fisk. Ja, har du landet? Ja, jeg holder på å lande. Derfor drikker du kaffe? Oh. Se dere blanke beistet her da. En matfisk. 3,1. 3,1. Ny pers. Yeah! Johnny da? 0. Null fisk? Jeg fisker med samme flo som ham, Washing Bear. Mm-hmm. Ja. Her står vi liksom, vi står 4 mann her da. Og så er det kun han som får fisk. Det er kun han som får fisk. Så tenkte jeg, nå tar vi oss og nå binder vi inn til fjellet. Ja, jeg tror det. Er ikke det noen sånn gammel kommandosoldat da? Kan ikke du bare kneble bort i skaven her? Jo, jeg skal ta ham om litt. Så får vi litt fisk vi også. Vender litt henne og drikker kaffe, så tar jeg. Ja, og så tar den. Skål da. Gratulerer med PB. Takk. Det er små økninger, men det er mye. Ja, men visst er det det. Ja. Han var jo blank og fin også. Å ja, den skal røykes. Stig skal røyke, nå jeg gleder meg. Hva skal vi ta en... I år skal jeg ha med meg fisk fra Bornholm, og så skal vi to spise den på terrassen med noe svanekeøl til sommeren. Ja, det må vi gjøre. Skål for den da. Skål. Åh, så deilig. Men du, jeg tenker sånn som nå da, så står vi jo 4 mann, nesten 5 mann. Ja. Fisker på samme plassen. Og så er det kun du som får fisk. Det er kun du som har fått fisk. Jeg har ikke fått. Jeg hadde en borti. Trond fikk jo en da. Ja. Men det er sikkert mange som tenker på, hva gjør han? Hva er det liksom du hadde, feelingen? Fant du en sånn spesiell rytme eller et eller annet? Kan du ikke... Ja, det var veldig viktig på... når du har landet flua i vannet. Ja, ja. Land synker lenge. Ja. Ikke gjør noe inntrekk. Nei. Bare vente lenge. Og... To av fiskene tok på første synk etter han traff vann, og da satt de med en gang, og to raske inntrekk på de 3 andre, så var fisken der, og da var det igjen på synk. Ja, altså han tok mens han sank? Ja. Jeg har hørt det før, skjønner du? Låt den synke lenge, liksom. Og jeg tror vel også det at... Og så bruker jeg jo synk snøre. Ja, du har jo, hva er det du har for noe snøre? Jeg bruker en sånn Airflow Ridge Clear Fast Intermediate. Fast Intermediate, ja. Og den synker ganske fort. Ja. Så det drar seg godt ned, altså. Ja, ja, ja. Og så er det jo... Jeg synes jo det er artig. Jeg synes jo det er, for det første, så er det dritkult at du har en sånn rush, da. Ja, ja, det er... For det er veldig rart når du først får en, og så får en til, så er det akkurat som du bare kjenner i hele kroppen at nå tar den snart igjen. Men nå på slutten så må du bare sette deg ned. Ja. Så fluevalget, jeg vet ikke om vi skal snakke noe mer om det her fluevalget. Trenger ikke det. Trenger ikke snakke om det. Jeg har jo et kjempeproblem, da. Det er vaskebjørn det går i nå. Ja. Han er mer nøytral i vannet enn en jiggen, som daler litt for fort, og da tror jeg det er mer viktig nå. Jeg bruker gjerne jiggy fortsatt, men kanskje i røffere vær, i dypere vann, hvis vi må over på andre steder av øya, for eksempel. Ja, jeg tror også det er jo det som vi som har fisket med den flua der i mange år, vi har jo alltid sagt det roende tempoen her inne, eller her nede, la den dale. Daletid på den flua er viktig, altså. Utvilsomt, og fiskene hogger ikke på inntrekk. Nei. De tar i når han står i ro. Synker, ja. Så de sitter når du har tenkt å gjøre neste inntrekk. Ja, da kjenner han her der, ja. Ja, men igjen, gratulerer. Takk. Jeg synes det er ufattelig moro at du får oppleve en sånn morgen på hvor godt det kan være, da. Å komme hjem til Stigstein igjen, da. Ja, du har herved fått din egen stein. Jo, takk. Nå har jo vi har jo skankestein. Og så har vi jo faktisk en Eivindstein bort på flyplassen her. Og nå, dette er Stigstein. Så er vel året mitt med mest fisk på Bornholm. Og det etter på 2 dager, liksom. Ja, jeg tenkte deg det i forhold til... Åh, der sier Trond. Ja, ikke sant? Det vaker her ennå. Ja. Men jeg måtte bare opp på land, nå roer meg litt ned. Ja, jeg måtte roe meg der selv. Ja, men igjen, skål da, kompis. Veldig moro. Sånn er det når du kjører mye fisk, sånn som Stig har gjort nå. Se på de fingrene.
Og de er kalde og våte. Men det er greit. Ja, det er greit. Det gjør ikke noe. Det gjør ingenting. Nei, Stig har persa igjen og igjen. Og Johnny og meg, vi står jo bare og ser på. Det er ikke ofte, Stig, det er ikke ofte at du rundfisker både Christian Skanke da, nei, og Trond og meg. Du står bare og hover inn. Jeg sto til og med siden av deg, skulder og skulder. Jeg fikk ikke en dritt. Nei, det er mitt år. Ja, det er ditt år. Og det synes vi er dritfett. Nå skal vi opp på egg og bacon. Ja, det blir bra. Ja. Yep. Jeg skal stå som kokk. Johnny skal lage frokost, ja. Og Stig og jeg skal... Du, vi må kjøpe sjampis! Vi skal ha sjampis i kveld! Det er jo en tradisjon! Nå er jeg over tre! Nå er du over tre kilo! Så har du sjampis! Ja, bra! Hva skjer da? Det snør jo! Det snør! Det er vits, jeg gjorde det! Jesus Christ! Det er bra jeg har sommerdekk, da! Ja, ja. Ja, er du i gang med å rense fisk, Stig? Nå er jeg i gang. Da er vi litt spennende på hva den har spist, da. Har du tippere nå, da? Ja... Vi har jo sett tanglopper. Vi har det. Det jeg er litt spent på er om det er reker. Ja, se der ja. Der. Det er en hestereke. En hestereke, ja. En sandreke. Da vet vi det at der, hvis det er sandreker der, de sandflekkene som er der ute, da er det hestereker der. Og så er det en tangloppe. Det har vi jo mistenkt. Det har vi mistenkt. At det er litt sånn der sånn. Til og med et blåskjell. Litt blåskjell også, ja. Jeg skal ta, så la Eivind prøve noe som funker. Ok, lån av deg, Stig. Jeg får ikke fisk. Det funker jo ingenting. Vær så god. Åh, er det sånn som du bruker? Ja. Du har ikke en vaskebjørn jeg kan låne deg, eller? Vi kan bytte jamt. Ja! Der kommer Eivind opp. Han har vært ute og kastet litt. Ble det noe? Nei, nei, nei. Nei, nei? Hva er det du bruker da? Nei, nei, jeg bruker ikke... Nei, nei, det er bare flue på. Få se på den flua. Nei, nei, du trenger ikke det. Jo, få se her. Nei, det er ikke noe spennende. Få se. Åh! Se på den! Er det... Det er jiggy, Eivind. Jeg får ikke fisk! Skal du ha gutt her? Du vet litt, Eivind. Hæ? Jeg skal bare... Jeg har en ting til Skanke. Åh? Han er jo... Du vet, vaskebjørns far og alt. Ja. Og han... Det har gitt meg mye år, og... Så åh, har du får, tatt med den? Ja, det er vaskebjørn. Det er vaskebjørnhatten. Den stamfarhatten. Ja. Den, ja, men da legger vi den til Christian. Vi legger den til Christian. Ja, da blir han skikkelig glad. Han har ønsket seg den, skjønner du? Ja, for det henger høyt, ja, altså. Så endelig har han fått titteren. Nå er han offisielt. På en måte vaskebjørns far. Ja. Velkommen til bordet, gutter. Jo, takk. Da har vi laget... Vi? Ja, jeg har laget da. Antrekon. Og så har vi laget hva slags poteter da? Hasselbakte poteter. Ja. Og så har jeg laget sopp, karamelliserte løk. Og litt rane broccoli, og berneisesaus. Og så har vi en god italiensk vin. Så jeg synes vi skal skåle, det har vært en kanonfin dag. Ja, Stig? Ja? Da er det jo offisielt, da er du... Ja, det er over 3 kilo, så fikk jeg høre at... Da måtte vi ha noe sprudler. Ja, da må vi ha noe sprudlevann. Ja. Så Stig har kjøpt Prosecco, er det det? Nei, det er en cava. Det var cava, ja. Begrenset utvalg på ja, netto. Ja, på netto, ja. Det samme som Nille hos oss. Ja. Du får spretten, da. Så, vi får ta den. Perfekt. Ja, det er sånn det skal være. Kanonbra, Stig. Ja. Ok, skål. Gratulerer. Skål. Takk. Gratulerer. Nå er det beste jeg har smakt. Å, fy faen, det er noen sprudlevann. Det er masse. Nydelig. Ja, men bra. Moro. Ja, Stig. Er det fluebytte, eller er det fortomskifte? Det er begge deler. Ja. Jeg vet jo aldri. Nei. Det er jo greit å, sånn som du da, som har kjørt en del fisk, også bytte fortom. Prøv i hvert fall å gjøre det etter hver gang en har fått noe av noen nevnbar størrelse. Ja. Just in case. Ja. Men det er greit å sjekke over for sår og ja. Slitasje, altså. Nei, du har fluevalget da. Skal vi se på det etterpå, eller har du... Det kan vi se på etterpå. Ja, jeg kan komme tilbake til, skal jeg sjekke litt med Johnny her. Han også er og rigger seg nå på morgenen. Og du da, bytter du fortom du, eller? Nei, det er ikke nødvendig. Nei, du trenger ikke det? Nei. Sånn er det. Det er samme som meg, det. Ja, vi har ikke de der problemerne med køfisk og sånn. Nei, vi kjører ikke særlig fisk, så vi kan bruke det samme fortom dag etter dag. Ja. Neida, men du sjekker jo fortom og sånn på morgenen. Det gjør vi. Ja. Det må vi gjøre. Ja.
Er det fluevalget du har i dag da? Tenkte du skulle begynne med? På en vaskebjørn. Skal ha på vaskebjørn, ja. Ja. Ja, det blir vel det at jeg gjør det jeg også. Ja. Se her, ja. Her har hun, vet du. Nå vet du. Nå er det fluevalg. Ja, nå er det fluevalg. Ja. Det er lett i dag også. Det er lett i dag også, ja. Det er ganske enkelt valg. Ja. Du, jeg tenker på den jiggy, du har ikke... Du ser, jeg har prøvd den. Ja. Det mangler en der. Ja. Men forholdet tilsier ikke at det er riktig flue nå. Nei. Rett og slett. Du ville jo ikke sagt det for 2 år siden da jeg var med, da var jo ikke det noe forhold, hadde du ikke noe å si det. Nei, det var mer stolthet da. Ja, jeg skjønner. Ja, men kult. Det er jo... Det blir vaskebjørn størrelse 4. Ja. Og jeg har bindet noen lange med spei og sånn i størrelse 2. Ja, ja. Og det virker for stort, rett og slett sånn. Ja. Sånn jeg føler det i hvert fall. Ja. Ja, det er en fin størrelse der også. Også på Gamagatsu F314. Ja. Den kroken er jo noe vanvittig bra. Vanvittig bra. Ja. Nei, men det var knæk og vei. Takk for deg. Endelig fikk jeg fisk da. Ja, deilig. Det hjalp det altså å få en vaskebjørn av deg, skjønner du? Ja. Det også å få bytte av line og... Du må kunne triks, da. Så fra nå av så er det da Stigs hotline. Hvis ikke du får fisk generelt, så ringer du Stig. Bare ringer. Ja gutta, da har vi pynta og barbert og parfym og se på disse reine flotte mannfolka. Se jeg damer, her, dette her er skjorte og hvite sokker og... Det snør ut da. Det snør, ja. Nå er det nekseburger. Nekseburger. Ja. Og så er det fri. Ja. Tar vi fri da. I dag tar vi fri. Ja. Gleder du deg? Ja. Vi gleder oss. Ja. Ja. Er de bedre lige her? Ja, de kommer inn på hvem der ligger. Der ligger den. Fikk du remoulade på? Ja. Det er tusen. Se her da. Sandwich, ketchup eller tomatsketchup? Oh my god. Det er over 40 år siden. Og Johnny boy? Det er første. Første gang? Glede. Bare det med en mur. Se på det her. Det er helt... Jeg kan få med handen opp hjertet si at det er den beste burgeren jeg vet om. Se på baksiden av Johnny sin da. Ja, det er bare en oste-eldorado. Jeg tenker, jeg skal ha min første bil. Ja, du skal ha den første bilen der, hva er osten på? Så gutte, det var helt konge. Ja, det er fantastisk. Oh. Ja, har vi spist burger, gutte? Ja. Det er livet, altså. Beste burgeren ever. Da blir det sightseeing nå, da. Ja, ta med Johnny rundt på klippkysten og kikke litt. Ja, to nordmenn har viser meg mitt eget land. Det er helt fantastisk. Ja. Vi er nede og se på trekket. Det har jo snødd i, så vi må jo se om det er noen forhold her. Det visste jeg ikke det var her. Dette er jo helt rått. Er det mulig på Bornholm? What? Hva skjer her da? Nei, men vi vet jo hva vi skal til vinteren, gutter. Det er jo super-gepakke. Her kan man arrangere neste OL. Neste vinter-OL. Har du finnet priserne, Johnny? Ja, vi har finnet priserne på Ski Heis. Ja. Voksne 140 danske kroner. Ungdom 95. Og children, barn 75. Ja, det er ikke så gærent da. Nei, det er ikke ille. Og så er der den løypen i første år, barneløypen, den er 0,5 km. Easy. Og så er der difficult, det er svart 0,2 km. Men det er rett ned! Det er rett ned! 0,7 km. 700 meter er fint. Nå har Eivind laget karamelliserte fløtebananer med eplekjøttny, kanel-eplekjøttny. Der er det helt fløte som er kokt inn i en banan og smør og sukker. Og så skal jeg vise deg noe vi skal gjøre med litt sånn triks vi kan gjøre med Starry Sleppers. Her har vi epler, litt smør og litt sukker. Og rett før du serverer den så heller du litt sleppers oppi. Så får du skum. Ser du det? Så skummer den seg. Jeg er mett.
fra før. Så heller du bare litt av den. Det er det syrlige, ikke sant? Her har du grønne epler i midten. Det her er sunt, altså. Dette er veldig sunt. Det er jo bare frukt, nesten. Ja, og nå har vi spist den burgeren, ikke sant? Ja. Så blir dette en veldig fin sånn kontrast for magen. Ja. Oi, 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 oi. Jeg tror vi avrunder med den desserten her, gutter. Ja, fy faen. Denne dagen her. Du var rask. Jeg har litt igjen, da, men jeg spiser jo ikke noe særlig sukker, så det her blir jo... Jeg kommer jo ikke til å få sove natt, jeg, Stig. Nei. Så jeg lurer på meg, jeg rett og slett bare kleper meg alle turer, så står jeg nede på Brigær og fisker litt. Neida, men det har jo vært en interessant dag. Vi har gjort det rett i dag, tatt det med ro, og hatt litt moro og reit litt rundt da. Ja, vi har fått noen fisk også. Ja, vi har fått fisk, og i morgen, nå har det jo snødd her, vi har badet. Vi har hatt snøballkrig. Vi har hatt snøballkrig. Vi har vært på alpinanlegg. Vi har vært på alpinanlegg. Det blir fantastisk. Ja. Så, vi har vært i Årsballeby. Vi har vært i Årsballeby, ja. Så vi har jo fått gjort mye da. Ja. Vært litt på Klippekysten og sånn. Ja. Men i morgen så skal vi sove litt. Og så har vi vært på Havnegrill nå. Havnegrill, og det var helt konge. Ja, og så skal vi sove litt ekstra i morgen. I morgen tar vi frokosten på hytta og ja, tar litt annet tempo. I morgen sover vi lenge. Da sover vi til kvart på fem. Kvart på fem, ja. Jeg håpet vi skulle si fem da, men ikke kvart på fem. Ja, vi kan jo snuse litt. Ja, ja. Nei, men bra. Vi ses i morgen, folkens. Hei! Hei! Ja, da har vi lagt en plan for dagen. Da har vi fått i oss frokost, gutte. Ja. Da blir det litt sånn, ja, hva skal vi kalle dette her for noe? Litt hunting for sea trout, eller? Ja, dagen er dag. Ja. Vi farter litt av gårde, og så tar vi bilen og kjører oppover, og så har vi med Mac'en, og så kikker vi på gule sider. Så ser vi om vi finner noen plasser på veien oppover. Og så tenkte jeg skulle lage litt middag til dere i dag, da. I dag blir det chop suey. Ja, bare ikke mer dessert. Det blir en ny variant. Ikke mer dessert. Jo, jeg skal lage en ny dessert i dag. Jeg tenkte jeg skulle lage sånn der... Tenkte creme brulee. Nå er vi i... Hva er det du sier vi skal kalle det? Svennekke. Er det Svennekke? Ja. Er det Svennekke? Nei, vi er ikke det. Vi er en nekse. Nå skal vi inn i... Hva er det det heter? En eller annen genbrugsbutikk, hvor det er pH-lamper, eller vi skal inn og se. Vi må gå og se. Kanskje vi finner sånn bøyekalkun? Ja, en bøyekalkun. Se der. Her nede er det. Se pH. Frem og pH 5. Altså, sommernips og spindelvev. Nå, vet du, har vi tatt en tur. Se her, da. Nei, jo. Nå er vi helt oppe ved... Vi er oppe ved Rønne, er vi ikke det? Jo. Og så se ned her. Sjekk. Sjekk. Stig har jo alltid drømt om å spise sild. Vi skal spise røkt sild fra Bornholm. Røkt sild fra Bornholm? Det sies å være stort. Mm-hmm. Ja. Ei, ei, ei. Nå er de spente her. Å, det lukter godt. Det lukter godt her, ja. Her er det masse snacks. Og se på de rekene. Hæ? Å, se på de. Så vi må ha med en peppermakrell. Skal vi ha med en peppermakrell? Ja. Ja, det kan vi gjøre. Til frokosten i morgen. Bornholmermakrell. Bornholmermakrell. Nå har vi pakket ned fangsten til Johnny. Her ja, Johnny. Det skal jeg gjøre. Det er ikke et dårlig dagsfangst det. Nei, jeg synes jo det er ganske greit. Når du har flaks og sånt, så er det det. Ja, det er ikke gærent. Nå skal vi ha... Dette her har du snakket om lenge, Stig. Ja, nå skal vi kose oss skikkelig. Vi snakket vel om... Du har snakket om det her i mange år. Ja. Hva er nå dette her for noe? Dette er varmrøkt sild. Ja. Og så er det peppermakrell. Ja. Og så er det jo, den er også varmrøkt, og så er det varmrøkt makrell her også, men den kalles Bornholm-makrell. Det her var godt! Det her blir tradisjon, Johnny. Ja, det... Skal vi skåle med en sånn liten skive, da? Vi skåler med en liten sillebrit, og se på den. Ja. Sjekk nå. Sjekk nå. Her blir det kjøpsvisning. Åh, det blir godt! Og så har vi en liten sak under her, som er 62 grader, som ligger og damper litt. Åh. Og så har vi eplekake, eller hva det blir for noe. Jeg lager en kake av en slag, som vi skal ha is til da. Deilig! Drømme eplekake. Ja. Da er vi i gang med chop suey da. 62 grader. Blir ikke dette greit, Stig? Ser veldig bra ut. Par sånne oppå der. Du får den uten. Vil du ha mer, eller? Jeg kan begynne med det. Ta en til da. Ja, ok da. Den der deg. Vær så god. Tusen takk. Ja, gutter. Skål da. Skål. Da er det siste middagen på Bornholm. Det blir det. Det der er jo blitt en sånn kulinarisk reise. Jeg tror vi får lage en meny neste gang vi skal. Neste gang, ja. Skål. Skål.
Hvordan ble det med chili, Eivind? Ja, det var helt greit. Det var ikke sterkt i det hele tatt. Jeg elsker det. Ghost pepper. Ja. Ghost chili. Ja, altså... Det ble bra dette. Du måtte ha med brillene til og med. Jeg har laget en dansk kake, da. Som man egentlig ikke skal tulle med, men jeg tror det funket, Johnny. Ja, gutter, skal vi takke for i år da, eller? Mens vi sitter her med desserten og sånn. Ja. Det har jo vært en fin tur. Det er jo alltid en fin tur på Bornholm. Vi startet jo veldig bra første dagene, så var det jo utrolig godt fiske. Ja. Og så var det en dag det var stille. Og så tok det seg opp igjen litt, ja. Og så har det vært dødt etter det. Veldig, veldig kaldt. Ja, ja. Isende kaldt plutselig. Ja, det ble jo... Det har vært snø, og det har vært... Vi har badet, vi har... Gud vet. Ja, vi har gjort mye. Men neste år, da må vi alpinski med. Alpinski, ja? Ja, damen, jeg må jo sånn der... Hva heter det nå? Vi skal kjøre off-pist. Off-pist, ja. Ja. De har skiboks på taket, var det jeg skulle si. Ja, jeg anbefaler å gå inn og si på Bornholm Ski Resort. Folks jakk. Ja, men bra. Takk for denne gang, og takk for alle kommentarer og alt sånt nå. Det var veldig moro. Vi snakkes, ha det! Ha det! Ha det.